Det er Magic Harbor på Pokémon Go. Se her. Skal vi... Jeg spør fanget nå. Vi må være ute på vannet her, så... Det vi gjør da, det at jeg blir hoppet på en flåte der, så blir jeg fanget i hevet. For jeg må ut på vannet for å finne. Det var en god idé. Yes. Kom igjen, gjør det. Du vet at det er en jævlig bra Magic Carp. Det blir en jævlig bra guide da, så det er den siste jeg trenger. Så jeg må bare få det i helvete. Helvetes Magic Carp. Jeg må gjøre det, jeg må bare ha det. Ut. Ser dere der? Ser dere der? Ser dere? Det tar meg!